Denne episoden er sponset av The Shock Factor, som uten konkurranse lager Norges råeste tøy for alle oss gymrotter. Med kule design, perfekt passform og deilig stoff, er det veldig vanskelig å ikke digge Shock Factor sine kolleksjoner. I tillegg er det knallgod kvalitet til meget konkurransedyktige priser. Om du er ute etter oversized og pump covers, da er old school eller graphic kolleksjonene noe for deg, med mengder av kule design å velge mellom. For deg som vil ha noe lett og behagelig treningstøy, så er performance-kolleksjonen et selvsagt valg. Så ta turen innom shockfactor.com og bestill dine favoritter. Husk å bruke koden GYMBROS når du sjekker ut, så får du 10% avslag på prisen. Altså koden GYMBROS gir deg 10% avslag på prisen hos shockfactor.com. Ikke nok vekt på magasinet? Nei, her må vi legge på litt ekstra. Du er alt for svær nå. Her er det obligatorisk å legge på litt ekstra. Det må man gjøre her. Ja. Skal vi henge med de store gutta? Så. Nei, ikke sant. Så du hadde en fin oppvarmingsrutine i sted? Ja. Jeg pleier alltid å gjøre det før jeg kjører overkroppsøkene mine. Rett og slett bare for å... Jeg har hatt nok trøbbel med skuldre og sånn, så jeg prøver å være litt førevar og gjøre det før hver økt, sånn at jeg har litt varme i skulderleddet. Har du hatt noen skader, eller er det bare sånn at du hadde hatt litt vondt og vært på vei og blitt? Jeg har slitt en del med sånn betennelse og sånn tidligere, for mange år tilbake da. Mm. Og så har det, hvis jeg har hatt perioder hvor jeg har vært dårlig til å varme opp, så har det liksom blusset litt opp. Så det er for å prøve å unngå det nå, særlig på prep, så er det drit å få noe og sånt. Ja, ikke sant. Men så lenge du kjører derfor, det var relativt kort. Du brukte 5 minutter kanskje, nånstans der 5-10 minutter. Ja, og så har jeg jo, så pleier jeg heller å bruke mer tid i hver øvelse og ha kanskje 2-3 oppvarmingssett i øvelsen, bare for å kjenne litt på de med lettere vekter og gradvis bygge meg opp da, i stedet for å gå rett på. Mm. Jeg har god erfaring med det i hvert fall. Ja. Og hvor mange arbeidssett har du? 2-3, sånn at jeg tror på det meste. Ja. Du har liksom ikke noe absolutt fast at du skal ha 3, utan du ser den litt hvordan settene blir. Ja, nei, jeg har 2 eller 3, men ja. Det er ut fra hvilke øvelser det er da. Ja. Okay. Ja. Så jeg har alltid vært fan av å kjøre straight set, da, at man har 3 like set. Noen har jo gjerne kanskje et topp set også med backup og sånn, men jeg har stort sett pleid å kjøre straight set. Men med årene så får man litt dårligere
utholdenhet, og det litt deilig med toppsett og så være ferdig. Så. Og du tar alle settene til failure? Arbeidssettene? Altså, ja. Men ikke eller sånn... Eller failure til RPE-0 liksom? Ja, eller RPE, sånn at jeg ikke klarer. Jeg tenker liksom at hvis jeg tar en rep, og så neste den vet jeg ikke går, ja. Så er det siste. Ja. I stedet for at jeg skal prøve meg på en halv rep, da føler jeg at hvis jeg gjør det på alle sett, så føler jeg at kvaliteten utover økta forfaller veldig fort da. Hvis jeg gjør det på de første 2-3 øvelsene, så synes jeg da kroppen helt ferdig etterpå, så... Og det er jo ikke sånn at de siste øvelsene er uviktige. De er jo like viktige på meg, så... Så jeg synes ikke det er verdt å gjøre det da, bare for å bli drit på slutten. Ja, jeg ser det. Mm. Vi fant ut det, Stan, i 4 år siden, cirka. Jeg var med deg første gangen og trente på Imperiegym i Oslo. Stemmer det, tida flyr. Det var en litt mindre utgave av dagen da. Ja, det... Nei, altså... Jeg tror det er mange år siden noen muskler, eller noen kilo med muskler siden, men... fortsatt mye av det samme. Jeg gjør kanskje litt mer... Jeg har fått litt mer kunnskap og erfart litt mer om hvordan kroppen min funker og sånn, så... Mm. Men... det er ikke noen sånne voldsomme endringer siden da. Jeg synes, selv om jeg på en måte har det spesifikke målet mitt nå, så er det veldig viktig for meg at jeg fortsatt kan dra på trening og ha det gøy og gjøre øvelser som jeg trives med, da. For da er det også lettere for meg å pushe hardere, og skal man holde på med det her i 20-30 år, så tror jeg det er viktig at man synes det er litt artig på vei nå. Så... Ja. Men jeg tror jeg liker bleik da, som ja. Jeg husker i hvert fall at jeg så sykt bleik ut på den videoen. Ja, det er mulig, det husker jeg ikke. Men den gangen, hadde du noen coach den gangen, eller var du... Nei, det var først. Altså, jeg hadde jo prep. Jeg var jo med toppform da, så jeg hadde jo coach på... På prep så hadde jeg jo planen som fra Kenneth. Ja. Men jeg har aldri hatt noe off-season eller treningscoaching. Det er første gang i den siste året nå da, med Roger. Som jeg har hatt det. Hva er den største forskjellen du merker det med å ha en coach som følger også off-season? Det er jo det at man... Jeg vet ikke, altså sånn... jeg gjør jo mye av det samme som jeg sa, da, som jeg ellers kanskje ville gjort. Men det er jo det å ha en som ser deg litt utenfra da. Og så er det greit å ha en plan de dagene du kanskje... Det er ikke alltid jeg synes det er like gøy å dra på trening selv, og har en tung dag, så er det litt lettere å gjøre det du skal hvis du vet du har en plan. Følge da, enn om du bare eyeballer det litt, og har du en tung dag, så er det lettere å kanskje sluntre litt unna. Så, men så er det å ha en sparepartner litt underveis, da, som holder deg litt i øra og følger med. Da. Selv om det ikke er... off-season så er det jo ikke liksom like mye som skjer fra uke til uke som nå på prep, men det er jo fortsatt ting som kan endre seg underveis en off-season, og det er jo ikke... Selv om du starter en off-season med fokus på det og det, så kan det være at du bør endre det fokuset underveis, så... Så det er fint å ha noen som følger litt med på det, da. Planen nå er det... Har du satt planen? Ja, jeg bytter litt annen hver dag nå, da. Ja, jeg har hørt det. Men en ting at jeg vet, det blir NPC og Finland og Sverige, og så ser jeg på mulighetene for hva det kan bli rundt uten det. Det er jo 1,5. Spennende. Ja. Og vekt er i dag? Nå har jeg ikke veid meg i dag, men sist var den 106. Så i NPC så kan jeg veie 105,2, så der er jeg jo...
snart under vekt allerede. Du snart klar da. Ja, det har enda vært så altså. Så det jeg ikke da, men jeg havner jo ikke noen, jeg havner jo en del kilo under da. Ja. Om du nå skulle vært med i prøve å nå Classic i SPB, hvor mye kan du veie der? 99, så det 7 kilo ned da. Ja. Det skal også gå. Ja. Så, man får det alltid til å gå ned vekt, men sånn. Jeg vil nok ikke si det verdt å offre alt av lukk for å klare den vekta. Ikke når jeg har det målet om å gå på NPC-scena en uke etterpå uansett da. Ikke sant. Så da hadde jeg eventuelt bare gått bygging i FPV. Men jeg tror ikke det skal være noe problem. Jeg burde nok ned dit uansett for å komme inn i bra nok form. Har du faste øvelser du kjører hver gang, eller bytter du litt på? Nei, jeg har faste øvelser, så sant jeg trener på det gymmet her, så er det liksom faste rotasjonen jeg har. Og så er det jo litt sånn... Vi har jo mye forskjellige apparater, eller sånn samme type apparater, bare med noen er pinloadet, noen er plateloadet. Så det kan jo være i perioder at jeg bytter ut internt, sånn jeg prøver å i hvert fall ha... Gjøre de samme type apparater, for det lettere å holde litt oversikt på hvordan styrken utvikler seg, og så kan man heller gjøre det en periode og så bytte. Så, men man finner jo sine favoritter gjerne, så... Ikke sant. Det er jo litt sånn, noen apparater er laget for de som er 1,70 høye, og andre passer litt bedre for oss lange, så... Litt mer voksne karer. Ja, sånn panatta, sånn små italienere, sånn, funker dårlig her. Ja, ikke sant. Fører du treningslogg eller noe sånt? Ja, så jeg pleier å logge før jeg har vært litt dårlig på det siste, skal jeg si. Roger! Ja. Men jeg har det liksom, jeg har det veldig godt plantet inn i huet da, hvor, hva jeg løfter og sånn, så... Fotografisk minne. Vi kan si det sånn. Så er det litt sånn, så lenge du pusher det du kan den dagen, så får du ikke gjort stort mer. Nei, nei. Hvis du gjør det hver eneste økt, så om du da på sikt blir sterkere, så har du framgang. Og en dårlig økt betyr ikke at du blir svakere på en måte, så så lenge du har en viss oversikt, så er nok det det viktigste. Og så er det, vi er alle litt sånn nerds på alt det med tall og sånn, så det er jo litt gøy å følge med på om man blir sterkere. Men jeg gidder ikke å grave meg ned, bare... Er litt svakere en økt. Det kan gå neste økt, og så er jeg mye sterkere igjen. Ja, nettopp, nettopp. Så det er fordeler og ulemper med det å skulle loggføre absolutt alt, hvis man har blitt for opphengt i de tallene da. Ja, veldig sant. Egentlig skal det være intra-carb, men jeg drikker den jo opp på de første 2-3 øvelsene, for det er så gutt. Er det noe du kommer kutte ut etter hvert som sulten kommer mer og mer?
Det må være opp til coachen da, men jeg synes det ordentlig å ha, faktisk. Jeg merker mer forskjell på det nå, utover i prep, og fint er å ha litt underveis i økta, altså. Mm. Hvor mye har du oppe i den da? 30 gram bare, ja. Men det smaker godt, og det blir ikke akkurat noe lettere å pushe hardt på øktene fremover, så... Nei. Å ha litt sånn påfyll, det synes jeg er ordentlig i hvert fall. Ja. Det var en ting vi så vidt snakket litt om på siste Gymbros, at som du sa da, at liksom det å være sulten, det ikke noe som plager deg egentlig? Ikke selve sultfølelsen. Nei. Mer det at man kanskje blir litt mer fjern og... Gidderløs. Ja, litt sånn tiltaksløs, ja. Ja. Men det å være sulten, er sånn, det vender man seg litt til egentlig. Ja. Jeg kommer alltid til å vende meg til å være... fjern og surret og... Nei. Ikke at det så ille, men... Nei, det ikke en så lenge. Nei. Men du kjenner alle tider som har vært der, så... Ja. Du glemmer ting du ikke burde glemt, og... Ja. Kan stå og ha en samtale som bare zoner huet helt ut, så det... Mm. Det synes jeg det kjipeste med det, egentlig. Ja, det er det egentlig. Ja. Det er som du sier, at sultfølelsen, ja, det liksom ikke noe... Ikke kjempegøy å gå og være sulten, men det liksom... Det på en måte, det takler man, uten problem. Ja. Det er ingen som har dødd av å være nei, sulten. Nei, ikke sant, ikke sant. Men... ja, nå soner jeg ut, vet du. Det var det vi snakket om. Jeg sa nettopp til Dan her at ryggen hans begynner å bli sånn ordentlig bøblete med muskler. Ja, altså vi har jo egentlig jobbet nå med å få opp hele topplinen. Det ser ikke sånn ut kanskje, men brystet mitt har blitt også veldig mye bedre da. Det har alltid hengt litt etter, men jeg synes ikke det er en så stor svakhet lenger nå da. Det henger litt etter kanskje, men det flower greit med resten da. Er du litt sånn så som Jostein har snakket om i podden, at han var jo veldig skulderdominant i pressøvelser, ikke sant? Han måtte veldig fokusere på å ikke bruke så mye skuldre. Ja, har nok kanskje i mine tidligere år pushet mye mer med involvert skuldrene mer enn nødvendig da, kanskje. Ja. For jeg husker da når jeg filmet deg første gang på Imperia, du kjørte skulderpress med... Ja. Jeg mener du hadde på 100 eller 110 kilo i smitten. Ja, det husker jeg ikke, men ja, det var ganske... Det husker jeg, for jeg ble overrasket på hvor sterk du var der, for du veide ikke mye da heller. Da heller? Eller da. Nei, men altså... Men ja... Nei, altså jeg har alltid vært egentlig sterk i skuldrene da. Ja. Skulder har vært en strong point for meg. Ja, ikke sant. Det er det vel på en måte fortsatt også. Mm. Og det har jo kanskje også gjort at de har tatt litt over hvis ikke jeg har fokusert på, på det. Og jeg har blitt flinkere på det nå de senere årene da. Og prøve å isolere mer med å presse og jobbe mer med brystet når det skal. Har du vært byttet ut noen øvelser også? Det er kanskje å bruke mer maskiner da, i stedet for frivekter. Altså hantler er en ting, men sånn, hvis du presser en tung benkpress med stang, så er det lettere at du involverer skuldrene, min erfaring i hvert fall. Ja. Så det er kanskje noe jeg har gjort, og her er det jo, det er jo lettere, eller hvis du har et gym som har bra maskiner, veldig mange har jo ikke det. Da er det stang og hanter som gjelder. Ikke sant. Da er det kanskje bedre å bruke en smittmaskin, for der slipper du den balanse, og da kan du også klare å isolere enda litt. Mm. Kjører du utelukkende maskinen nå, eller har du med hantler i brysthøvningen? Jeg har hantler på en av øktene mine, ja. En hantlerpress. Men hantler synes jeg er greit. Ja. Og så, hvordan ser splitten ut nå? Jeg har ikke noe sånn vanlig splitt, jeg har en uvanlig en sånn uvanlig splitt. Jeg har 10
10 dagers split då. Oh, ja. Hvor jeg har går gjennom cirka hele kroppen 2 ganger I løpet av de 10 dagene. Men det litt mer fokus på enkelte ting da. Så det en såkalt bro split som mange ville kalt det da. Ja. Men ikke den der faste den push pull legs varianten. Ja. Og det egentlig litt mer sånn jeg har trent hele veien nå, at jeg har I alle år I hvert fall kjørt mer høyere frekvens på svakheter og litt lavere, og så jeg rullert ut fra behovet da, men så har jeg gått litt mer tilbake til det igjen da. Jeg tror jeg har kjørt litt mer push-pull-legs neste et års tid. Så kan man si at hver muskelgrupp får da cirka 4-5 dager mellom hver gang de blir kjørt? Cirka, ja. Så det har fungert bra for meg da. Det var en periode når jeg kjørte push-pull legs og hadde 2 fulle leg days, eller sånn, det var bare fulle leg days med ganske mye tunge øvelser. Og da merket jeg slet litt med restitusjon faktisk. Da var det vel 4 dager cirka mellom hver leg day da, og det var liksom alltid en full leg day, og da slet jeg litt med restitusjon. Så nå jeg litt mer delt opp legget, så jeg ikke så mye fokus på fremsiden, men mer på hamstring og glutes da, som henger litt etter. Ja. Sånn, men sånn volymmessig, har det vært noen litt sånn prøving og feiling hvor mye volym du kan ha på hver gang du trener den gitte muskelgruppen liksom? Ja, så jeg har jo, jeg tror vi har noenlunde høy volym. Så har jeg eventuelt bare da sagt ifra, hvis jeg sliter med restitusjonen, så har vi bare gått litt ned på det. Ja. Men vi har logget ganske i øvre skikte kanskje på volum da. Mm. Men jeg har alltid trent med høyt volum. Ja. Men for en som da, som kanskje ikke så, hva skal jeg si, dreven som deg, det med hvordan merker du om du ikke har restituert deg nok, at du på en måte sliten, hvordan merker du det da? Nei, det litt vanskelig å si, men det sånn, hvis du begynner å få vondter, hvis du starter økten og ikke føler noe power, det litt sånn individuelt da, men jeg I hvert fall, det ikke en sånn tydelig, du kjenner bare at jeg ikke klar for å trene igjen da. Når du, hvis planen sier at i dag skal du trene den, og du starter økten, men det ikke noe, så skjer det kanskje neste gang også, da må man kanskje legge inn en ekstra hviledag, eller gå litt ned på volumet. Det litt sånn vi har jobbet da, bare at vi har justert volumet etter hvordan det altså. Nå må jeg bruke kabler, jeg ikke vanligvis bruker det, så da vet jeg ikke akkurat hvor mye jeg løfter, men Vekten har ikke noe å si! Muskeren vet ikke hva som står på skiva, så det går bra. Det var litt lett. Du savner ikke mens vi sier? Jo. Savner å bare gå ut på scenen og stå der. Nei, det litt artigere nå, ja. Men har planen alltid vært bygging? Nei. Nei, det var ikke meningen at du skulle vært med I Classic sist. Nei. Stemmer det? Så det bare ble. Men jeg tror man noen ganger bare trenger et sånn lite spark I ræva for å utfordre seg selv. Så jeg angrer jo ikke på at jeg tok det valget, men jeg vet ikke om jeg hadde gjort det hvis jeg ikke ble pushet litt av andre, da. Ja, følte du da ikke at du var god nok, eller? Ja. Men man flink til å være sin største kritiker ofte, da. Men så fikk jeg... Men det også en god egenskap på en måte, da, at du er en stor kritiker av deg selv, da. Ja, sånn, når alt kommer til alt, så det... Men man må jo også kanskje... Det jo viktig å ha litt trua på det man skal levere også. Men det regner med at du har nå? Ja, jeg hadde jo det da også, ja. Men jeg visste ikke at det skulle bli så bra som det ble da. Ja. Men jeg fikk teste en sånn poseringstruse 5-6 uker før sist. Og da har jeg skjønt at det
kan det faktisk kanskje bli greit da. Ja. Så nei, jeg angrer ikke på det. Så det er jo mye artigere å kunne gå ut og faktisk skulle prestere litt på scenen da. Det er veldig vanskelig å påvirke resultatet i mensfysikk når da det liksom du står der rett opp og ned og ja. Det er nesten litt bestemt på forhånd da, hvem som vinner. Mm. Mens i bygging så kan du, eller i Classic så kan du påvirke så mye mer da. Med det er flere faktorer som spiller inn liksom. Du kan posere deg fram dine sterkere sider og... Ja. Og gjemme svakheter i større grad da. Mm. Og det er litt gøy å forme, for det er jo ikke noe, det er jo ikke en måte å posere på. Du, liksom jeg kan posere på en måte, men så må noen andre gjøre det for å få frem sin fysikk best mulig. Så ja. Det er det som er litt gøy med det da. Og så får du vist beina. Ja. For du som har jævlig gode bein også. Ja, vi får se. De har grodd litt de også, tror jeg. Ja, litt. Jeg håper det. Litt smått. Jeg fikk jo beskjed om at jeg måtte ha litt mer sveip sist, så jeg skal ha sveip nå. Det er målet. Der sa du en jævla bra ting, at det er viktig å ha det gøy på treningen. Ja, jeg snakker mye om det, og det ja. Synes jeg i hvert fall. Jeg har holdt på der i mange år og har planer om å gjøre det her lenge til, så... Mm. Så det å glede seg til å dra på trening, det er ikke bare for at man skal stå på scenen om ett år eller om to år, eller... Det er ikke nok motivasjon til å dra dit hver eneste dag. Du må ha noe du skal glede deg til å gjøre hver eneste dag, da. Mm. Om det er en øvelse du synes er litt kul, eller... Ja. Så ja. Gjør det, da, hvis ja. Det er... Ja, just det. Om man har en coach, da, på en måte, og så har han satt opp at du skal ha den øvelsen, ikke sant? Men så hater du egentlig den øvelsen. Ja. Da er det mye bedre å prøve å finne et alternativ som, ja, ja. Som du liker. Ja, for det... Jeg tror jeg nevnte det i sted også, men... Det er også mye, man snakker jo mye, det er jo viktig å pushe seg selv på trening, og det er mye lettere å pushe seg hvis man gjør noe man føler er givende da, og nettopp. Enn en øvelse som du hater da, da betyr det kanskje ikke like mye. Mm. Og det at du kanskje skal stå på scenen om to år, det er ikke nok motivasjon altså, for, det er alt for, langt for oss dødelige i hvert fall, ja, så er ja, ikke det, ja. Så man må ha det litt artig jo. Må det. Men det er artig å ha framgang også, da. Så... Splitter du opp beina med frem- og baksida på forskjellige dager? Nei, jeg har liksom leg days, fortsatt fulle leg days, men jeg har, nå har jeg vel baksidefokus på begge to faktisk. Ja. Fordi fremsida mi er såpass, den er egentlig der den bør være, og så henger baksida litt etter, så da starter jeg begge leg days med baksiden. Mm. Har du dratt ned noe på volymet på forsida også, eller? Ja, men det er delvis på grunn av at jeg sliter litt med et kne som har skurret litt. Så, nå begynner det! Ja. Velkommen i klubben! Ja. Men det er liksom så lenge jeg ikke
at det ikke blir noe verre da, så at jeg klarer og at jeg kan posere og at jeg kan stimulere muskelen, så er det viktigste. Ja. Det er ikke nå de siste 10 ukene nå jeg må sette nye PR'er eller... Nei. Så det er bare å egentlig holde seg skadefri og... Mm. Ja. Kjører du bøy fortsatt, eller har du kuttet ut det? Det har jeg ikke gjort for flere år enda. Savner du det? Ja, det gjør jeg. For det var litt sånn... Det skjønner jeg. Det var det som var gøy da, eller sånn... Ja. Jeg synes jo, altså jeg vet at det tok kanskje litt mer enn det ga når det kommer til muskelvekst og skaderisiko og sånn. Mm. Men det var liksom noe som motiverte meg til å trene bein hardt da. Det var for at jeg skulle bli sterkere bøy. Ja, det er jo en jævla god øvelse for deg, eller var det? Hvertfall, ja, du var jo jævlig sterk det. Ja, men jeg har jo smittbøy, jeg har kjørt mye... Ja, men ikke det samme der oppe på en måte, hva så å si, perse i de tingene. Det blir liksom noe... Ja. Men smittbøy har du, sier du? Ja, ja. Det har vært snillere på knærne mine, faktisk. Jeg kjørte hackspot en periode, men det var drepende. Ja, det er drepende på knæret, samme her. Kjennes ut som kneskålene skulle poppe ut hvert øyeblikk. Ja, det blir så jævla press på knæret. Men en fantastisk øvelse, så jeg skulle gjerne gjort den, og den lille tiden jeg fikk gjort det, så var det bra det, altså. Ja. Det gikk ikke rett og slett. Hva med pendulum squat? Er det noe du kjører? Det er også sliter knærne mine litt. Ja. Men nå er det lenge siden jeg testet det, men da testet jeg det på en periode hvor jeg hadde litt vondt. Og da er jo alt vondt. Da er alt vondt, ja. Men jeg tror ikke akkurat nå er tiden hvor jeg skal begynne å implementere masse nytt. Nei. Men smittbøy har i hvert fall fungert bra, også, og beinpress. Ja. Kjører du, hva skal jeg si, vanlig stance, har jeg alltid på å si, eller kjører du smalt? I smittbøy? Ja. Nei, altså det er jo for quads da, så jeg kjører jo med at jeg prøver også å få presset knærne fram og få mest mulig knefliksjon da. Ja. Det er det som er... Men står du tett i sammen med føttene? Ja, eller? Ikke helt samlet, men de er parallelle ganske smalt. Ja. Det er det. Så det blir jo ikke en sånn vanlig knebøy, men det blir det ikke. Nei. Det blir å prøve å holde meg oppreist og få quads fokus da, på den. Ja. Mm. Legger du noe under det hele da? Mm. Ja. Gjør det, ellers så... Ja, ellers så... Tankemobiliteten der... Ikke sant. Men ok. Nei. Ikke på det nivået, hvertfall. Den øvelsen synes jeg ikke det er mange du ser som kjører den, altså. Nei, men jeg har alltid likt det. Og det er en av de øvelsene jeg sa det jeg har lyst til å ha. Ja. I programmet... Jeg bare alltid... Ja, for det var ikke Roger sitt første valg. Det var ikke noe... Jeg tror ikke han var noe sånn motvillig på det, men det var en av øvelsene jeg sa at jeg... På skuldre så liker jeg å ha den øvelsen da. Ja. Så... Nei, det er en øvelse som sikkert... Det avhenger litt av hvordan du bruker den da. Mange... Jeg ser mange som kjører den, de... Hva skal jeg si, de involverer for mye biceps, og de trekker stangen opp og sånn. Så jeg egentlig klarer å holde albuen ut og targete sidedelt, så synes jeg den er god. Mm. Skulle kanskje ha ideelt sett hatt bittelitt bredere stang for å klare til å holde enda litt lenger ut da. Ja. Noen ganger så må man ha det. Ja, ja. Hva med bakside skulder, kjører du det sammen med forsida, eller med resten, holdt jeg på å si? Ja, jeg skal vel ha... Vet du hva, jeg husker jo ikke helt noe, men jeg tror jeg har... Jeg har vel en øvelse på rear delts i dag, om ikke jeg tar helt. Jeg må sjekke det. Det går litt... Det er ikke så mye som skjer oppi her. Hvor lenge har du vært på prep nå? Altså... Jeg startet gradvis å gå litt ned for litt over 2 måneder siden. Så startet jeg veldig sånn... Det var mer en sånn opprensking i maten. Kutte ut Grandisen og de tingene der. Ja, det er tullet, vet du. Men... Nei, så det var bare en... Da gikk jeg inn i en fast matplan og på en måte fant ut hvordan jeg responderte på det. Og da gikk... Man går jo gjerne litt ned... En gang man spiser sånn cleaner og det samme hver dag, så dropper man et par kilo, og så stabiliserte det seg veldig, så har jeg bare
så har vi bara kuttat lite underveis, så hade sista kutt nu för 2 veckor sedan tror jag. Så kalorimässigt hurdan var ligger du nu? Hur mycket kalorier per dag? Snitt så är det väl 3200 cirka då. Ja. Snitt. Ligger ju egentligen relativt högt fortsatt då. Ja, eller klart. Hej sån jag klagar inte jag alltså. Så det är allt är relativt, men sån ligger du i underskudd länge nog så är ju så är du blir du sulten och sliten ja, så. Ja. Men jag har mycket att gå på där då så ja. Så jag är inte nog bekymrad hvis det skulle stoppa upp så har vi väldigt mycket mat att gå på. Ja. Jag har också mycket cardio heller så en halvtimme om dagen. Ja, ja det är ingenting. Nej, men jag beveger mig inte sån väldigt mycket i vardagen. Jag bor ju 50 meter från gym och det är liksom jag bara snubblar ner hit och så tar jag träning. Ja, som jag sa till dig i stan, man må liksom se dig i in person för att känna hur stor du faktiskt är nå. Det är liksom det att se på din Instagram det. Nej, det. Du får inte något förhåll till det där. Nej, alltså du ser ju inte hur hög och sån man är och så ser du mer till live eller vad står vid sidan av andra så. Inte sant. Men det är på scenen om du ska se. Det är ju nog lite i det. Bättre att det är den vägen att man blir skuffad när man ser det live då. Ja, absolut. Vad var startvikten när du började då och på något sätt renska upp i maten? Jag hade en morgon inväg på 120. Så men jag låg sån stabil sån 118-119 då. Ja. Men var du komfortabel på den vikten och på något sätt hålla dig där eller slet du med att få spist nog och den biten där? Det gick grejt att hålla sig där, men jag slet hvis jag skulle ha pushat det högre. Ja. Det gjorde jag. Ja. Alltså jag måste jobba för att vara där, men det var inte helt krise. Nei. Men jag märkte liksom över 118-119. Det tror jag måste öppa det väldigt mycket med maten också hvis jag skulle. Ja. Hur högt låg du på maten? Cirka. Det var cirka ett sted mitt mellan 5 och 6 och runt 5,5. Ja. Det är mycket mat fy fan. Ja, för mig så var det. Ja. Men det är väl också en sån ting som nå efter att du har konkurrerat denna gången och gå på off-season igen så på en måte så blir det väl lättare att komma lite över där igen. Alltså utifrån vad andra snackar om och sånt, så är det lättare att ta det. Ja, du må liksom ta det som trappetrin rätt och slett. Så hade jag skulle ha en längre off-season så hade jag kanske kört en liten minikött och gått en 10 kilo och fått upp lite sån sultfölelse och sensitivitet igen och sån och så kört en ny push då. Mm. Då kanske man klarar att öppna det 2-3 kilo kanske. Ja. Men hvis du bara ligger och stagnerar så eller och stanger upp igen en kroppsvikt så är det vanskligt att pusha det vidare tror jag. Ja, jag tror det. Kroppen stöter fra seg mat, så det hadde vi nok gjort da hvis jeg skulle pushe en lengre off-season da. Ja. Så det var veldig, jeg var veldig klar for å starte prep nå egentlig, det var, så gikk jeg ned 5-6 kilo så følte jeg meg mye bedre. Ja, det tror jeg på. Jeg ble faktisk litt sterkere og sånn i starten også, fordi jeg følte meg lettere i kroppen. Ja. Så foretrekker du å være på prep og være litt småsulten, eller være full-blown off-season og drittlei mat? Liker ingen den her. Nei. Det er lettere å være sulten, synes jeg, personlig. Ja, faktisk. Ja. Det er kanskje det. Men jeg er ikke den som sliter mest med maten, tror jeg. Da. Det er jeg ikke. Men, så lenge du har Grandis i frysen så... Den nye fryseren min tror jeg ikke det er plass til det, faktisk. Men det vet jeg faktisk ikke da, så jeg har ikke fått testet det enda. Så
Så det er store spørsmål da. Om det, eller så blir det over til sånn restaurant eller noe sånt, små greier. Litt mindre. Fikk vi en formsjekk og litt posering også? Ja, liten sneak peek. Det ser bra ut. Jeg tror det skal bli bra. Takk. Jeg tror det kommer bli veldig bra. Mm. Heidi, hva synes du om dagen? Jævlig bra. Har du trua? Jeg trua, og en jævlig start. Ser jævlig bra ut. Og poseringsmessig, var det var egentlig ikke noe å anmerke på? Mye bedre enn forrige sesong i hvert fall. Så det er bare små, små details, men all over, pretty good. Godkjent. Øver du mye posering, eller? Altså, jeg pleier egentlig alltid å gå innom poseringsrommet etter øktene mine. Etter hver økt, liksom? Ja. Om det er 5 minutter, eller om det er 20, det varierer litt, da. Men det blir jo mer og mer nå, da. Og det er jo litt artigere når man begynner å komme i bedre form. Ja. Men nå er det jo mer å jobbe med friprogram og sånn, men det, man blir aldri for god på posering, og det er alltid ting som kan bli bedre. Og, lager du friprogrammer selv, eller har du noen... Ja, jeg liker å gjøre det, og sette sammen noe jeg føler viser frem meg best, og så blir du kvalitetssikre det mer over da. Mm. Har du valgt ut musikk igjen da? Jeg driver og hører meg hjelp på sangen, man blir jo aldri fornøyd der, hører du det. Og så er det sånn, å den var bra, nei, men den har blitt brukt før, så da... Ja. Så, nei. Det blir noe rolig, eller blir noe... Jeg tror det blir rolig, ja. Rolig? Ja. For da kan du nesten gjøre akkurat hva du vil. Ja. Og da er det ikke noe sånn, hvis du surrer det til litt, eller det skulle være noe sånn, så er det ingen som vet, for det er ingen som... Det er ikke noe beat du skal treffe nødvendigvis, eller noe sånt. Mm. Sånn for å finne inspirasjon til just friprogrammet, er det noen spesielle atlet du følger, eller som du ser mye på og henter inspirasjon fra, eller? Nei, det skal være så kjedelig å si nei, altså det er sånn... Jeg følger jo med litt på de beste og sånn, men det er ikke noe sånn at jeg prøver å herme på noe sånt. Jeg kunne sikkert vært brukt mye mer tid på å sette sammen og være mer kreativ og kunstnerisk med poseringen og sånn, men jeg liker også å gjøre det relativt enkelt, og så heller bare bruke tid i mine sterkeste poseringer. Mm. Det er jo ikke det som, selv om det er kult og sånn, så er det ikke det som, og noe som skal gå over i MPC, og så blir jo ikke friprogrammet bedømt i det hele tatt. Nettopp. Så man legger jo gjerne innsatsen i det som har noe å si, og det er mandatory selling. Det er jo sammenligningene som har noe å si, ja. Og det er jo viktigst å stå bra der. Ja. Du ser veldig, hva skal jeg si, komfortabel ut i poseringen. Det ser ikke ut som du sliter når du står og poserer. Det er tungt. Ja, det er uten tvil. Men, det ser veldig relaxed ut da. Og det kommer jo også bli bedre og bedre nå, jo mer du trener, ikke sant? Ja. Men litt nerver skal man jo ha når man går ut på der. Men,
Så jeg følte ikke jeg var god. Nei, det blir gøy. Jeg bare gleder meg igjen. Ja. Jeg gleder meg til å se deg på scenen nå. Det skal bli jævlig. Det blir så lenge mellom hver gang. Det er ikke som fotball hvor du spiller kamp hver uke. Det ikke sant. Skulle gjerne gjort det. Ja, men supert, Dan. Hjertelig takk for i dag. Liksom.